Morn. Det er så nettopp hvor liksom ja da. Det nye internettet vårt tror jeg kommer til å bli veldig, veldig bra. Vloggen fra i går var på litt over 7 minutter, tror jeg der. Og det tok en halvtime å laste opp, i motsetning til 3, 3,5, 4 timer før. Så jeg tror det internettet her kommer til å funke, ja, altså. Pluss at internetten på telefonene våre funket selv om vi lastet den opp. Det gjorde det ikke før med det gamle internetten. Så ja, jeg synes dette virker lovende, lovende, lovende. Nå skal vi ut og handle for farmor, så skal vi tilbake hit, sånn at jeg kan dusje og ordne meg sted, og gjøre meg stand til jobb. Og så skal vi filme et par videoer før jeg drar på jobb. Så, japp. Og i kveld så er det livesending. Guro, har du spist av kaka før frokost? Ja. Ja, men det var jo ikke lov. Jo. Hva er det der? En physalis, tenker jeg. Det ser ut som sånn der, sånn kule tiggesøtter som du får sånn på sånn maskin. Nei, men, stopp da! Frokosten er servert. Du fikk jo lite mat. Ja, det her er en liten omelett, liksom. Var det her det du spiste sammen med Kino? Ja. Stor forandring. Stor forandring. Koffert vel? Neida. Farverig koffert. Da er det så kjekt at det er 4 hjul. Ja. Trenger jo på å løfte en finger. Og den her blir veldig fin hvis vi må liksom sånn, hvis vi skal være en natt borte et sted og sånt. Pia og jeg har nå filmet innkjøpsvideo som vi skal legge ut neste tirsdag mens vi er borte. Så sånn ser det ut da. Jeg har ikke tid til å rydde opp nå for at jeg skal kjøre Pia på jobb. Men, så jeg må rydde opp og redigere den etterpå. For det med at vi skal være borte i så mange dager er at vi må ha videoene klare. Sånn at vi kan bare legge dem ut fra telefon. Fordi, ja, fordi at hvis ikke så blir det jo ikke noe video på dere mens vi er borte. Og det! Bare fordi, sånn, nå ble det mørkt. Bare fordi vi tar ferie, så skal ikke det gå utover dere. Neida. Da har vi noe med deg. Det er for at du var helt panikk med tanke på at vi skulle gå glipp av en dag. Ja, jeg har ikke lyst til å gå glipp av en dag. Så, sånn er det med den saken. Driver nå og laster opp en video som skal ut til uka mens vi er borte. Og det her er en video på 10 minutter, og den bruker nå 45 minutter på å laste opp, og en video på 10 minutter på det gamle nettet vårt. Hadde brukt kanskje, ja, i hvert fall 3 timer. Så tusen takk Telenor, sier jeg bare. En annen ting med det nye nettet, er det at vi kan faktisk bruke internett på telefonen sånn samtidig, uten at det har noe å si. Med det gamle internettet, hvis vi lastet av video, så måtte vi bare slå av Wi-Fi-en på... Det sa jeg veldig rart, men... Måtte vi slå av internetten på telefonene, for det nytta ikke å bruke trådløse nettverket på telefonen da. Nå kan jeg liksom, jeg kan se på YouTube-videoer på telefonen samtidig som jeg laster opp. Det er ikke noe problem. Så helt klart at vi har fått et bedre internett, i hvert fall. Yay! Ting faller på plass. Nå skal jeg filme litt videoer og sånn. Jeg skal blant annet filme noen Plan With Me-greier, og så skal jeg filme en video som skal ut neste fredag, om en uke. Men på grunn av jeg og Pia er borte tirsdag til fredag, så må vi liksom gjøre alt sånt klart nå, sånn at vi bare har det å legge det ut. Så alt må liksom filmes, redigeres og lastes opp før tirsdag. Lykke til oss. Neida, det skal gå bra. Vi er ikke i mål, men vi vet sånn cirka hva det er vi skal gjøre og sånn, så da er det ikke noe problem. Ja, vi har glemt å vlogge i den direkte sendingen her. Jep, det var derfor jeg tenkte at jeg skulle gjøre det nå, så jeg lar kamera stå på dere litt, og så kan dere si hei hvis dere vil. For å være helt ærlig, så vet jeg tror ikke det sitter og ser på livesendingen. Jeg tullet med han om det i går og sa at du kan jo se på den, men jeg tror ikke han gjør det.
Men det, altså, hvis han gjør det, så er det veldig hyggelig. Og da ser han jo at det er mange som er veldig nysgjerrige på han. Men jeg tror vi bare smører oss med tålmodighet, ja, og så yep. ser vi han hva som skjer. Vi skulle, vi kan gå, vi skal se, nå gikk Arna Nippa. Ja, det var en morsom navn, så de må jo gå. Jeg vil gjerne gå Arna Nippa. Til høsten så skal vi også gå opp Vikersundsbakken igjen. Ja, det skal vi. For å se om vi går noe fortere nå. Mm, det håper jeg. Eller om jeg er modigere og ikke får helt panikk på grunn av høyden. Det tror jeg ikke kommer til å skje. Så vi elsker deg også, Kine. Mwah. Og gratulerer med dagen i morgen, Legends of Penguins. Gratulerer. Jeg digger pingviner, så jeg digger brukernavnet ditt. Oh my god, vi har 800 abonnenter! Yay! Woohoo! Det skjedde mens vi hadde direkte sending i dag, selv om det hoppet litt sånn opp og ned, opp og ned, opp og ned. Men akkurat nå, for øyeblikket, så har vi 800. Og så hvis det bråket veldig i bakgrunnen nå, så var det for grunn av dere var veldig nærme vifta. Vi skal si hei til Ingrid fra Martha, og si det at Martha er veldig glad i deg, Ingrid, og det er jo veldig koselig. Her er dagens middag, bakt potet. Med hjemmelaget urtesmør, revet ost og mais, og litt rømme under der et eller annet sted. Dere ser det kanskje litt her. Men det skal bli godt med mat nå. Hvordan synes du livesendingen gikk i dag, Gro? Jeg synes det gikk veldig bra. Det var moro. Ja. Men det er det jo alltid. Ja. Jeg tror alltid jeg har hatt en liksom, livesending som vi ikke visste har vært kjempegøy, liksom. Nei, nei. Og så mange som så på og var med og stilte spørsmål, og nei, det var veldig, veldig bra. Like it, like it, like it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Jeg har sittet og planlagt, hva heter det? Neste uke i planeren min, det her er da ferieuka, så det ble litt annerledes enn sånn som jeg pleier å planlegge. For jeg har ikke tatt noe to-do-liste på onsdag og torsdag siden, da er vi jo i København. Jeg har tatt en på tirsdagen, selv om vi drar den dagen, så er det litt å gjøre før vi drar, så jeg tok en sånn. Jeg lagde en pakkeliste på mandagen. Så er det en bloggliste her, for vi må skrive ferdig blogginnlegget til de dagene vi skal være borte. Det her er et sett fra Viking Design, og jeg synes det passer veldig kjekt og veldig bra, siden vi skal jo med båt, så da passer det jo bra å bruke liksom sånn havsett. Jeg hadde, i en av settet så har jeg noen sånne ikonklistermerker. Den bilen lurer jeg på om jeg skal få brukt på tirsdag, for vi skal jo kjøre inn til Oslo. Så har jeg noen sånne sjekklister som jeg skal spare og sende til Helle. Så har jeg noen flagg her og to små sjekklister, det er en to clean og en to do som ikke jeg får brukt. Jeg har noen headere, to hjerteklistermerker og fire TV-klistermerker, for nå om sommeren så er det veldig lite å se på TV, du. Og så har jeg en del ikoner her, de Instagram-greiene her skal jeg sette et eller annet sted hver dag, for det må jeg huske på siden vi er på ferie. Og så har jeg to av de sjekklistene her. De har jeg ikke brukt fordi at, for det første så trengte jeg ikke sjekklister på hver dag som dere vet, men jeg synes de er litt mørke, så jeg synes det er litt sånn, jeg får ikke, synes ikke det syns ordentlig når jeg skriver på dem. Så de også sender jeg til Helle, så kanskje hun får brukt dem. Guro sitter også og planlegger for harde livet. Jep. Du ligger noen uker i forveien nå. Ja. Her bruker hun et sett fra plannerlover.com. Vi kan linke Plannerlover og butikken til Viking Design under bloggen, sånn at dere kan sjekke dem ut hvis dere vil det. Natta, folkens. Jeg har måttet ta senga, fordi jeg vet ikke hva det er på min mage, men det er sikkert brokket. Men jeg har på følelsen at noen prøver å trenge seg ut innvendig. Hæ? Nei. Altså, tvinge seg ut av magen min gjennom navlen eller sånt, det gjør altså så vondt, og jeg kjenner nå at jeg er skikkelig varm i hodet. Men vi var og hentet mamma, og jeg fikk plutselig sånn vondt, så da var det om å gjøre å bare komme seg fort hjem igjen, holdt jeg på å si, så jeg fikk lagt meg. Og nå håper jeg at det skal gå over, og at jeg får sove, for det...
Jeg vet ikke om jeg kommer til å vekke Pia i natt. Så må Pia skaffe meg skjus til legevakta. Sykle meg dit eller noe. Men alle dager skal jeg velge da. Nei, ikke ved det. Så da sier vi natta, og takk for i dag. Jeg skal få redigert bloggen, og så skal jeg gå og legge meg jeg og Gurus. Forhåpentligvis skal få sove litt. Og så bare ses vi i morgen. Natta. Ja, det er det.